på forrige uke, og nå var det da 274. Det er sånn nesten 200 km i timen forskjell. Ja, det, jeg tykker det er bra. Nå har vi Thomas som står på startlinjen her. Nå skal vi se hur det går. Hadde Thomas noen problemer i sted også? Da? Ja, han hadde noen problemer, men nå skal vi se. Den låter som att den är bättre nu. Ah, så där ja. Ja, men nu låter det i alla fall något bättre här än vad det gör. Förra han körde ju faktiskt på 222 km i timmen förra repan. Då ska vi se, och sen har vi Sverdal i vänster line. Och han gjorde 256, men det lät nu i alla fall som att Thomas har ju gått bättre än förra repan. Så att, ja, vi får se. Vi hoppas att det blir lite skoj, lite göj. Kjørte jo 6,79 med grovt avslag i første runde, Sverre, så han har det absolutt inne. Drifta jo ut mot midtlinja da, og måtte gå opp igjen der. Men allikevel den 6,79 som holder til kvaltreer. Det er jo Rikard Gustafsson som kjørte 6,12 i første runde, som har kvalgjeneren til nå. Da skal vi se. Thomas holder på å bakke bak litt, det skal vi se, så han kommer rett. Det är viktigt det här att man kommer tillbaka i samma spår så man har liksom värmen och kladdet där i där man var. Det är därför det står folk och viftar överallt hit och dit, både framför och bakom. Det är 6 eller 5 sekunder då vi siktar på i Top Fuel Bike. Första norrman på en 5 sekunder. Frän. Är på bakhjulet till 200 meter. Etter 3,93. Ja, den er kommet! 5,98! 373 kilometer i timen! Der satt den! Dette har Sverre jobbet for i 25 år! Og endelig da, vi så det ut, 1,02 60 fot. Han var på under 4, han var på 3,93 og 309 kilometer halvveis. Og 3,73. 373,41 kilometer i timen, og 5,98,1. Ja da, for ei helg dette blir. Wow! Gåsehuden står gjennom t-skjorta. Grattis til teamet. Verkligen. Det er så bra. Jobbat. Morten og Tonje og resten av gjengen. Gull, gull, gull. Jæklar i min låda. Vi så det ut, han hang på bakhjulet altså, til 200 meter, da var han bare nede om å kysse ham med forhjulet, og så var det opp igjen, spikrakt. Wow! Men vi kanskje skal si også, Thomas Pettersson gikk det faktisk litt dårlig for, kan man si. Mykje sammen enn forrige gangen. Ja, har jo gått da, han hadde jo kjørt en 9,27 Thomas Pettersson nå, og...